Dette er en metallbøyle, der det har vokst kalkkrystaller på overflaten av den. Han ser kanskje litt hvit og grå og kjip ut. Det trodde jeg jo at han var. Dette har vist seg å være det aller, aller fineste jeg vet om. Og nå har jeg lyst til å vise dere hvorfor. For å gjøre det, så er vi nødt til å bruke det elektronmikroskopet her. Det vi ser her er det aller første elektronmikroskopibildet jeg tok. Det tok jeg av noen kalkkrystaller da jeg var masterstudent. Jeg ante virkelig ikke hva som kom til å vises på skjermen. Og så så jeg dette her, og så tenkte jeg, oi. Det som fascinerte meg aller mest her, det er det at det ser så levende ut, det ser så organisk ut. Dette her er faktisk bare kalk. Dette her er hvitt pulver som med det blotte øyet ser helt dødt ut, og så kan du få alle disse fantastiske formene her. Kalsiumkarbonat, som disse kalkkrystallene her er, de kan ha tre ulike krystallformer. Den ene heter kalsitt, det er de blåsene. Så har den en form som heter batteritt, som vi her ser som sånne plater. Og så har den en form som heter aragonitt, det er de nålene vi ser. Så det å forstå hvilke kalkkrystaller vi får ved hvilke betingelser, er en del av forskningen min. Ja, dette er altså de samme krystallene som vi så i mastergradsprosjektet mitt. Så det vi ser her er rett og slett et sånt grantre som har veltet. Her nede ser vi at det er flatt. Og så vokser det altså som trær rett ut fra røret. Så igjen her ser vi dette veldig organiske preget over noe som er helt dødt. Hvorfor velger krystallene å bli akkurat sånn som dette her? Hvorfor vokser de ikke som vifter eller som plater, men som grantrær i dette tilfellet her? Det skulle jeg gjerne likt å vite. Det er ofte jeg tar meg selv og sitter her nede og tenker at åh, nå kan jeg ikke disse krystallene bare snakke til meg. Det er sånn at disse kalkkrystallene, de kan dannes på overflata, men de kan også bare dannes i væsken i seg selv. Så her er et sånt forsøk der vi har sett på det. Og da er det avhengig av hvor mye kalk vi har til stede i systemet, så vil krystallene få forskjellig form. Dette bildet her, det er kanskje det fineste bildet jeg har tatt noensinne. Det er et forsøk der vi har veldig mye kalsium til stede. Og da blir altså de krystallene vi får, som egentlig skulle vært sånne plater, de får altså form som stjerner. Men så har det skjedd at man rart dette forsøket. Her har jeg altså fått to omganger hvor det har blitt dannet krystaller. Først har disse store stjernene blitt dannet. Og så har det mest sannsynlig skjedd en feil i forsøket. Og så har jeg fått masse bittesmå krystaller i tillegg. Dette ser jo egentlig ut som små sommerfugler som flyr rundt en eller annen blomster og skog. Da. Det ser på ingen måte spesielt dødt ut eller ut som noen kjipe hvite krystaller. Dette her også er egentlig bare hvitt pulver. Så her har vi endret litt på betingelsene fra de forsøkene vi har sett tidligere. Så her har vi noen store sånne ørkenrose garnballer. Men de kan man finne som steiner i ørken. Det er store steiner med akkurat samme strukturer. Så det er helt tydelig at dette er noe naturen vet hvordan man skal lage. Og så har vi noen av disse kubene da. Disse kubene liker best å være kuber, men innimellom så skjer det feil når krystallene blir dannet, som gjør at de begynner å vokse i en annen retning. Og det er på en måte det som skjer i veldig stor grad i disse her. De skal egentlig være en sekskantet plate, men de får mange flere sånne feil enn det disse kubene får, og derfor så ender de opp med å vokse i alle mulige rare retninger. Så det å forstå hvorfor man plutselig får masse sånne feil, det handler om å forstå hvordan krystallene vokser. Hvis vi virkelig skal kunne forklare oljeselskapene hvilket kjemikalie de skal bruke for å hindre at de får krystaller på overflater, så må vi vite noen ting om 1. Hvilke krystaller får vi der? Hvordan vokser disse krystallene?
hvorfor vokser de som de gjør, og hva det egentlig vi skal hindre. Det vi skal hindre at de blir, altså at de forgreimer seg, eller at de får feil, og dermed vokser i forskjellige retninger? Skal vi forhindre at de blir til nåler? Det bedre at de blir til, for eksempel sånne baller? Kanskje det det, for det lettere å bli kvitt. Så alle sånne spørsmål som egentlig stilles, handler om å forstå hva som faktisk skjer.